배는 뭐지? 끝났다 그랬는데 반대편으로 가봐야겠다. 근데 유람선은 안 다니지만 뭔가 여기서 타고 다니는 배는 있을 것 같아요. 근데 그래서 티켓이 있겠죠? 뭐라는 말인지 모르지만 주주 별볼칸 주주 싱글 티켓 주주 원전. 아, 여기서 뭔가 멀리 가는 거는 이렇게 구역으로 표시가 됐나 봐요. 뭔지 모르겠지만. 그래서 일단 그리고 멀리 가서 못 돌아오는 정도로 멀면 어떡하지? 물어봐야겠다. I want to go again on travel. I'm not sure. 1 or 2 months. 1 or 2 months later, or Really? Where to next? I want to. Actually, I have planned 2 months over. 2 months over. Just 40 days. Just 40 days. I want to come back to on a travel. Yes. Beautiful. In Norway. It's Norway. You're on the bus? Yes, I wanna get on a boat. Yes, but like this. I think boat is closed on winter. It's just- They never check for tickets. They never check because Let me check. Why? trams, not on buses, not on trains. They never check. Also citizen is free. I think that man told me also citizen is free. Yeah, it's good. I got a tip. We got a tip. It's free. Oh, so beautiful. That house.
가셔도 돼요. 섬에 사는 사람들은 버스나 뭐 기차나 이런 게 없으니까 다음에는 와서 뭔가 섬에서 묵었다가 가고 싶어. 아쉽다. 진짜 너무 아름다워. 아까 그 떠나와서 정말 노르웨이에 와서는 배를 타야 돼요. 섬을 다니는 배가 있어서 버스처럼 이렇게 터미널이 있더라고요. 다음에 오면 섬에 가야겠어요. 다음에 언제 오지? 여기가 세척장인가 봐요. 그런데 서고 시동을 끄네. 이 섬에 내렸어요. 집이 너무 예뻐서 1시간 후에 온다니까 배는 떠나고
오겠지요. Come back 1 hour later. Come on. 배가 오고 있습니다. 1시간 여기서 사진 찍으면서 섬을 둘러보고 너무 예뻐요. 와. 그러니까 매 시간 같은 1시간마다 같은 시간에 여기서 배가 있는 것 같아요. 그러니까 1시간 둘러보고 이렇게. 저 정도쯤에서는 시동을 끄는구나. Tenk deg han kunne lagd mye morsomme krysninger. Ja. Finnes det kule krysninger mellom Det er jo sånn Sabieder og andre? Vi så fordi at vi var sammen med Bernesette i helga, og det finnes. Ja. Vi var mest pengene fra Samuel, men Ja. fargen fra Bernesette. Ja. Ja, jeg sier ikke noe mer enn Bernes. Men de er ganske sånn med tanke på liksom sykdommer og alt sånt, så er de litt sånn skeptiske til å blande. De andre er veldig glad for sykdommer. Jo, men samtidig så er det sånn hvis du skal være venner med norsk helse, Ja. så er det liksom Da må du ha noe ja, rene. hvis vi skal avle på han og kullet han skal være godkjent, så må han ha godkjenning først. Han er ikke Så det er godkjent. ikke mange Sabieder. Det er en del. 노르웨이의 윈터 마켓이 섰어요. 마시는 것도 있고 따뜻한 털장갑도 있고 이렇게 목도리도 있고 관람차도 돌아가고 아이스링크도 있네 저기. 너무 좋다.
처음에 앉아서. 옵스. 맛있는 파스타를 먹을 수 있겠지. 너무 비싸. 유로가 스케이트도 탈 수 있고. Yeah, thank you. Aprovecha, güey. Vamos, así te va a volver un gato. Agitar el niño. Así te va a volver Un poquito más. ¿Qué van a hacer?
Ja, det skulle tatt seg ut. Men du, husker du den gangen du søkte jobb hos julenissen for å dra sleden? Du får stikke bortom julenissen, Alfred. Han sitter der borte, vet du, på Nordpolen. Så kan du fortelle hva du ønsker deg til jul også. Ja, og det kan også du gjøre. Og du. Og du. Ja, alle sammen. 어디 가나? 이렇게 사람 엄청 많네. 저기.